I forrige video så vi på dette med bruttolønn og nettolønn, og hvordan du skulle trekke fra skatt slik at du gikk fra bruttolønn til nettolønn. Men ofte så er det slik at når du er i arbeid, så har du et par andre summer som skal trekkes fra bruttolønn før du beregner nettolønnen ved å trekke av skatt. Målet for denne videoen er derfor at du skal kunne forklare begrepene forskuddstrekk, pensjonstrekk og fagforeningskontingent, som vi snart skal se på, og forklare hva vi mener med trekkgrunnlaget, regne ut trekkgrunnlaget og regne ut nettolønn av trekkgrunnlaget. Så la oss starte med disse begrepene. Fordi forskuddstrekk er det samme som skatt på inntekten din. Forskuddstrekket utføres av arbeidsgiver, altså personen som har ansatt deg. Ved utbetaling av lønn skjer altså dette, og arbeidsgiver betaler disse pengene, altså skatten, til staten. Og skatten, den beregnes da hvor mye du tjente i løpet av året som var før, altså fjoråret. Forskuddstrekket trekkes av det som da kalles et trekkgrunnlag. I forrige video så var trekkgrunnlaget det var bruttolønnen, fordi at vi ikke hadde noen andre ting vi skulle trekke fra før vi fant nettolønn. Men ofte så er det slik at vi har et par andre ting som skal trekkes av bruttolønn før du regner ut direkte nettolønn. Og når du har tatt bort et par summer fra bruttolønnen, så har du det vi kaller et trekkgrunnlag. Ofte så er det jo slik at du trekker da etter pensjon. Fordi når du går av med pensjon, så får du jo betalt litt penger av staten, men det er jo penger du da på en måte har gitt til staten for å passe på dem for deg. Når du går av med pensjon, blir deler av pensjonen utbetalt av staten. De pengene har staten samlet inn da gjennom årene som du har arbeidet og tatt vare på for deg. Pensjonstrekket er et månedlig beløp som staten samler inn, og passe på til du går av med pensjon. Pensjonstrekket skal du ikke betale skatt av, og trekkes derfor direkte av bruttolønn. De fleste er også medlemmer av en fagforening, og mange som er i arbeid i Norge er medlem av dette. Foreningen tar vare på arbeidstakeren, altså deg, og arbeidstakerens interesser, sånn at du på en måte har en større gruppe rundt deg i tilfelle du skal komme i en situasjon som ikke er så heldig. Kontingenten er en medlemsavgift for å være med i da fagforeningen, og fagforeningen skal du heller ikke da betale skatt av, og trekkes derfor direkte av bruttolønnen. Så si at du har 35 000 kroner i bruttolønn, så skal du først ta bort pensjonstrekket og fagforeningskontingenten, altså det som trekkes her, før du beregner da nettolønnen. For å beregne forskuddstrekket, så er jo det trekkgrunnlaget multiplisert med skatt. Så dette her, det er jo hvor mye du totalt skal betale i skatt. Pensjonstrekk, altså hvor mye du skal betale inn for da pensjonen din, er da bruttolønnen din multiplisert med prosenten i da pensjonstrekk, som ofte er på ca. 2%. Fagforeningskontingenten beregnes akkurat på samme måte. Bruttolønn multiplisert med prosenten for fagforeningskontingenten, som ofte da ligger på kanskje 1,5%. Trekkgrunnlaget, altså det du skal regne ut skatten av, er bruttolønnen, altså det totale du tjener, minus pensjonstrekket, minus fagforeningskontingenten. For disse to skulle trekkes direkte fra bruttolønn, for du ikke skulle betale skatt av de. Nettolønn, som vi da hadde om i forrige video, er jo da trekkgrunnlaget minus forskuddstrekket. Dette her, forskuddstrekket, er jo da igjen den totale skatten din. Vi kan jo se på et eksempel. Harry Hopp har en bruttolønn på 32 000 kroner. Før skattetrekket på 23% må han betale 2% i pensjonstrekk og 1,5% i fagforeningskontingent.
Hva blir trekkgrunnlaget og nettolønnen? Så når du får en sånn tekstoppgave, så kan det være lurt å liste opp litt informasjon. Bruttolønnen 32 000 kroner. Pensjonstrekket 2% av bruttolønn. Fagforeningskontingenten 1,5% av bruttolønn. Og skattetrekket 23% av trekkgrunnlaget. Hvis vi skal da beregne pensjonstrekket, så var jo det bruttolønn multiplisert med prosenten av pensjonstrekk, altså 2%. Så vi får altså 32 000 kroner multiplisert med 0,02. For 2%, det det samme som 200 deler, og 2 delt på 100, det blir 0,02. Multipliserer du dette her, får du 640 kroner, som da pensjonstrekket. Fagforeningskontingenten beregnes da på samme måte. Du har da 32 000 kroner, som var den originale bruttolønnen din, multiplisert med 0,015. For 1,5% det samme som da 1,5 hundredeler, og 1,5 delt på 100 0,015. Når du multipliserer dette, ender du opp med at fagforeningskontingenten tilsvarer i dette tilfellet 480 kroner. Nå har vi jo de to summene som vi skal trekke fra bruttolønnen, og når vi har trukket fra disse to summene fra bruttolønn, så får vi trekkgrunnlaget, altså bruttolønn minus pensjonstrekket minus fagforeningskontingenten, det blir det totale trekkgrunnlaget som vi videre skal betale skatt av. Så trekkgrunnlaget 30 880 kroner. Skattetrekket da trekkgrunnlag multiplisert med da prosenten vi skal ta og betale i skatt. 30 880 multiplisert med 0,23. 0,23 fordi 23% det samme som 23 hundredeler, altså 23 delt på 100, som da 0,23. Multipliserer du disse to, får du 7102,4 kroner. Og vi har nå muligheten til å beregne nettolønn, som da trekkgrunnlaget, altså det her, minus skattetrekket. Altså skatten vi skal betale til staten. 30 880 kroner minus 7 102,4 kroner. Da står vi igjen med 23 777,6 kroner som du da får disponibelt på konto. Så dette slik du beregner nettolønn når du har noen andre ting. For eksempel pensjonstrekk og fagforeningskontingent som skal trekkes fra bruttolønn før du skal trekke skatt av trekkgrunnlaget. Til øvelse, som du kan da øve på å gjøre akkurat det samme som jeg nå gjorde, Hans Gjøran har en bruttolønn på 38 000 kroner. Før skattetrekket på 32% må han betale 2% i pensjonstrekk og 1,5% i fagforeningskontingent. Hva blir trekkgrunnlaget og nettolønnen? Lykke til i videre arbeid med å beregne ut trekkgrunnlaget for så nettolønn.